Bjørke neppe fornøyd med det han har sett så langt. Sebastian Åkesson finner i Mjansson! 5-0! Markstrøm møter mange kjente i dag. Oi, det tverlegger. Markstrøm som spilte i Lillehammer i fjor. Og her det redusering. Rimjans. Tamla. Holder den inne, Tamla. Får jeg på later her da? Rimjans, og det skåret! 2-2! Det gjenstår 9 sekunder på Tamla! Det muligheter det for å øke til 5-1. Komet helt... Helt avgjørende at de klarer å holde tett nå. Dennis Ritter. Tvers over skuddet, og det er Rimjans som står på. Ritter kun med én. Rimjans, 4 mål, har gullhjelmen. En dårlig passning, altså. Der må pucken gå fort, må lure den trioen som forsvarer seg. Går inn for avslutning og finner dette! 2-0 på tavla! Ikke muligheten til å skifte. Åkesson, Ritter, retur, og så er det 2-2! Rimjans med... Han klorer seg fast nå. Og gå til Tamla. Kok. Bergsland tramper opp langs venstre sida. Rimjans, det er knallhardt, og det er redusering. Gullhjelmet. Thomas Olsen ser etter Partanen. Sebastian Åkesson, veldig alene. Får mer assistanse etter hvert. Og her da!